Hva det med briter og EU egentlig? I over 50 år har britene sagt nja eller tja til EU. Først ville de ikke være medlem. Så ville de være medlem, men fikk ikke lov til å være medlem. Så ble de medlem. Og etter det igjen hadde de folkeavstemning om de skulle være medlem. Hvor mye bøy skal det være på en banan, og hvor rett skal en agurk være? Hvorfor skal det bestemmes av Brussel, og gjør det egentlig noen ting? Noen symbolsaker går vist aldri av moten når det skal irriteres over EU, og det gjør briter mye. An impossibly large amount, I would say. Og ikke glem at det å veie i unser og pund måtte vike for kilo og gram. Vennlig hilsen EU. Det kunne vært verre. Oh, indeed. Oh, indeed. Øl får de fortsatt lov å selge i pints. Og melk også, altså. Storbritannia og exit eller Brexit dominerer totalt nyhetsbildet her om dagen. It's a huge thing for our country. Og tenk, det handler om mer enn agurker og pints. Og i det sankthansbålene tennes opp hjemme i Norge, så det siste innspurt her. We're hoping that this will be sorted out before that happens. Da må de ha bestemt seg. Skal de forbli i EU, eller holder det nå? Det virket jo så enkelt, et spørsmål du svarte ja eller nei på. Men det var ikke nøytralt nok, mente noen, og i stedet så kom det et veldig langt spørsmål. Skal Storbritannia forbli medlem av den europeiske union, eller forlate den europeiske union? I don't know, ask him. Med de noe lengre svaralternativene. Storbritannia bør forbli medlem av den europeiske union, og Storbritannia bør forlate den europeiske union. We're under just a lot of pressure. Så hvem vil egentlig at Storbritannia fortsatt skal være medlem av EU? Vel, det vil statsminister David Cameron. Statement, the Prime Minister. I believe that Britain will be stronger, safer and better off. Og en god del av hans partimedlemmer, unntatt de som ikke vil være i EU da, ledet an av hans gamle studiekompis Boris Johnson. They are actually deciding how to spend our money in our country. That is the perversity of the situation. Borgermester i London, og en som nok har lyst på jobben til Cameron. It is absolute nonsense. Han har med seg en håndfull statsråder. Han har også med seg det britiske uavhengighetspartiet UKIP, som har som fanesak å få landet ut av EU. No, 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 as Mrs. Thatcher famously once said, and she was right, and let's get the hell out of here. Resten av de politiske partiene for, de fleste av bøndene for, og fagforeningene også for, sammen med venstresiden. The Labour Party and the trade union movement are overwhelmingly for staying in. Så hvis du trodde du kunne sammenligne denne EU-debatten med den norske, så kan du ikke det. Storbritannia, eller snarere det forente kongeriket Storbritannia og Nord-Irland det som medlem i EU. Men de fire nasjonene her selvsagt heller ikke enige seg imellom. I England de mest imot EU. No. I Skottland de veldig for. Ja, de vil heller være medlem i EU enn i Storbritannia. It's almost like the whole of Scotland standing at the top of the UK going, listen! Og i Nord-Irland de også veldig for, og veldig redde for at de skal få en grense mot EU midt på den irske øya. Så hva mener briter flest? Det jo de som skal avgjøre det hele. Well, that's a secret. Vel, det ikke godt å si det. Det vi vet at de opptatt av saker som innvandring, økonomi, arbeidsplasser, suverenitet for Storbritannia. So many people are proud of their Englishness, if you like. Men vi vet at det mange som usikre, og det fort de som avgjør hele avstemningen. Men når de fortsatt ikke klarer å bestemme seg, hva da? I couldn't give you a straight answer about that. Når det ikke hjelper med agurker, bananer eller noe annet, kanskje bestemmer de seg av ren utmattelse. It's actually a disgusting thing to do. For denne debatten slettes ikke ny. Storbritannia hadde ikke vært medlem av EU særlig lenge før daværende statsminister Margaret Thatcher dæljet håndvesken i bordet og sa at hun ville ha pengene igjen. The ladies not for turning. Og sånn har de holdt på. For og imot. Imot og for. I understand the question and it is maybe a bit difficult. Og i februar så dro nåværende statsminister David Cameron til Brussel og plaget de 27 andre medlemslandene i over et døgn. Do you want a Norway deal? Do you want a Switzerland deal? Do you want a Canada deal? For å få til en bedre avtale for Storbritannia. Frankly, I don't mind which deal you go for. Sånn at britene ikke skulle være så negative når du skulle gå og stemme. I loved politics when I was at school. Den avtalen ble møtt med et digert skuldertrekk. But over the years, I've just become so disinterested in it. Det som klart at EU har bare vokst
vokst og atter vokst opp gjennom årene. If you open the door, everybody comes. Den har aldri krympet. Men det kan EU gjøre etter 23. juni dersom et flertall av britene stemmer nei. Unnskyld, dersom et flertall av britene stemmer forlate den europeiske union.